Viro me gloie kveie kan. Ja, dette er jo Draumkvei, og det er Noregs nasjonalepos. Og det at det ble skrevet ned i den teide varte det, er jo av lykketreff. På 1800-tallet så ble en del av folkeminnesamlerne våre klar over at det fantes et storverk der ute. Et episk dikt som går tilbake flere hundre år. Det handler om Olav som sovner på julaften og ikke våkner før 13. dag. Eg la meg nei om julaftagen. Og da gikk han til kirka og fortalte historia si. Og det var ikke noe hva som helst han hadde opplevd i denne lange søvnen sin. Han så djevelen som kjempa om menneskenes sjeler, og Sankt Mikael som sto imot som vår beskytter. Vi er rett inne i en forestillingsverden som går hundrevis av år tilbake. Helt tilbake til middelalderen. Vakna ikke før om 13. dagen. Man hadde fått bruddstykker av denne visa, og en ganske lang versjon også, men den hang ikke helt sammen. Mange dro ut for å lete, og en av dem var presten Landstad. Han reiste rundt i Telemark. I Kviteseid så møtte han ei jente. 19 år gamle Maren, som var tjenestejente på en gård der. Hun hadde lært ei vise av faren sin, og han hadde lært den av farfaren sin, og hvem vet hvor langt det går tilbake. Dette ble den mest fullstendige versjonen som vi har av Draumkveet. Men det kunne gått annerledes, for ikke så fryktelig lang tid etter at Landstad satte seg ned med Maren og skrev ned det dokumentet her, så reiste hun til Amerika med familien. Og så blir hun borte for oss. Takket være folkeminnesamlerne, så har vi denne fantastiske versjonen av Draumkveet. Gamle menner og unge, de er gjevet i gaume. Jeg er jo redd for at jeg ikke har haft noe forhold til Draumkveet, hvis det ikke det har vært skrevet ned når det gjør det. Jeg vet ikke hva jeg har gjort uten. Og de vanne Olav Oste sønn, som heve sov i sov.